Sprekkeferdig av stolthet, stående applaus fra Odd er fullt fortjent, for telemarkingene leverer en eventyrlig førsteomgang mot Borussia Dortmund. Det starter etter bare 15 sekunder. Hvor Sekhnini er frekk som bare det, og får slått inn! Åh! Det er ikke mulig! Donnervette rundt blitzen! Det er ikke til å tro! 19 sekunder, Egil! Ja, det er helt utrolig! Forskjellen på lagene skal være enorm. Shinji Kagawa kostet alene langt mer enn hele Odds budsjett for 2015. Nesten umiddelbart svar fra superstjernene. Men Skiens-laget viser at penger langt ifra betyr alt i fotball. Borsen, se her og se rommet da på Sekhnini! Nordkveldet går selv! Nordkveldet! Ja da! Ja da! Odd som får kontringene og tar dem hele hjertet! Og Odd-hjertene skal få enda mer å juble for like etter. Prøver seg, Espen Ruud! Dortmund ser ut og trenger mer enn det, men etter nesten en halvtime som bananas i pyjamas våkner gjestene. Henrik Mkhitaryan med rammetreff nummer to. Og noen minutter senere er det Ilkay Gundogan som prøver seg. Lei glipp av Sondre Rosbach gjør at Pierre-Emerick Aubameyang reduserer for Dortmund. Tyskerne har skjønt at de må fyre på flere sylindere for å få med seg noe fra Skien. Og mens Odd pang åpnet første, er det de gulkledde som kommer best i gang i den andre. Kagawa med ny redusering. Det blir en kamp med ryggen mot den lille gule leveggen for Odd i andre omgang. Gundogan med nytt langskudd og nummer tre i metallet for tyskerne. Skiens-laget kjemper iherdig for å beholde ledelsen, men sjansene fortsetter å komme for Dortmund. Og til slutt må heroiske telemarkinger kapitulere igjen. Han får stadig... Oi, det glipper fullstendig. Og ingen som plukker opp Aubameyang der inne, og dermed er det 3-3. Nivåforskjellen blir tydelig de siste 45. Det blir etter hvert et tidsspørsmål om når det fjerde kommer. Igjen Gundogan. Og heltemodig innsats til tross, så blir det for Odd dessverre tap. Mkhitaryan sørger for at Dortmund snur og vinner 4-3 etter en fotballkamp Telemark sent vil glemme.